Det du ser her, det er middelalderens Rolex. For vet du hva som var det aller fineste du kunne eie i middelalderen? Det var faktisk en bok. Og det som ligger her, det er Christines alteret, som antageligvis er den vakreste boka som noensinne har vært i Norge. Og det forteller oss at denne boka var i Norge i middelalderen, det er at Norge har blitt et land som ikke lenger er vikinger og plyndrere på utsiden av den europeiske kulturen. I stedet for så har Norge blitt en del av den europeiske kulturen. Vi er blitt et samfunn hvor det flotteste en prinsesse kan eie, for det er prinsesser som har eid denne boka, det er en bok med religiøse oppbyggelige skrifter fra kristendommen. Og denne boka her, den tilhørte prinsesse Christina av Norge. Hun var søster til Magnus Lagabøte. Hun ble gifta vekk til en prins i Castilla, i dagens Spania. Hun reiser med følget sitt gjennom hele Europa, og når det følget passerer Frankrike og passerer Paris, er det stor oppstandelse, og hun blir presentert for en gave, og det er denne boka her. Og døtre i den tida, det var en viktig del av stormaktsspillet. Om Christina selv var begeistret for dette ekteskapet, det vet vi veldig lite om. Men dessverre for henne, og for faren, og for den fremtidige alliansen mellom Norge og Castilla, så døde hun barnløs bare etter 4 år. Hennes levninger er fortsatt begravd i et kloster i Spania, men boka, Saltaret, det kom tilbake til Norge og gikk i arv i kongefamilien fra mor til datter i 10 år og 100 år etterpå. Det oppslaget i boka som vi ser her, det viser noe som er veldig typisk for kristne bøker på den tiden. Og det er som en tegneserieutgave av Bibelens budskap. For det første her så er det Kristi himmelfart. Jesus er på vei opp i himmelen. Her er pinsen. Den hellige ånd kommer tilbake. Og på den andre siden her ser vi dommedag hvor Jesus har kommet tilbake for å dømme de rettferdige og urettferdige som reiser seg opp av kistene sine. Det er de døde som kommer opp av kistene og som skal få dom. Og akkurat det illustrerer antageligvis det andre poenget med denne boka. For det var en Porsche eller en Rolex, et statussymbol, men det var også en fortelling om hvordan du skulle leve et godt liv i tråd med kristen tro, sånn at du skulle bli en av de som gikk til himmelen og ikke til helvete på dommens dag.